drakten i dag, så skal dere se hvorfor det bare filler igjen av denne drakten, for nå skal det reise om ishockey. Tøff ishockey. I en uke før skolens sommerferie over, så var det altså klart for årets første ishockeykamp. Og i god gammel Sparta-stjernestil så endte kampen med et masseslagsmål etter at sluttsignalet hadde gått. Sparta-Sarpsborg Sjur Robert Nilsen startet det hele, og stjernens André Mannskov Hansen var snart til å følge opp det landslagskollegaen startet. Ja, det er dumt at det er etter sirena går og alt det greiene. Når matchen i gang og spiller på full, så er det greit at det litt temperatur. Det sånn det med stjernesport da. Treningskamp Sparta-stjerne, men her må vi ikke finne tilbake litt av det hat-kjærlighetsforholdet vi hadde før, og da må de svinge litt på kampene også, det er klart. Jeg synes dommeren Borge kanskje er litt for streng i dag. Så blir det, du vet hvordan jeg har vokst opp og spilt mot stjerne alle år yngre og sånn, og når du møter dem så er det noe ekstra, om det er treningskamp, seriekamp, det er det samme. Når det gjaldt den delen av kampen som foregikk med Kølle og Pøkk, så var det kanskje betegnende at det var en juniorspiller, Spartas Jonas Andersen, som tegnet seg for den første skåringen. Begge lag satser i år på flere spillere fra egen junioravdeling, men selvfølgelig så fornektet ikke fjorårets toppskårer i Eliteserien, Lars Håkon Andersen, seg når han overlister Sparta-keeper Åge Willy Skrøder og utligner på straffeslag. I begge spilleboksene satte en landslagskeeper, VM-helten Øyvind Sørli i Sparta-boksen, og kanskje noe overraskende, Bjørge Josefsen, som allikevel har skrevet under en ny kontrakt med stjernen. Dommer Borge delte ut hele 56 utvisningsminutter, og i nesten 7 minutter i midtperioden spilte sarpingene sammenhengende med både 3-2 og 1 spiller mer på isen, uten å score. Thor Nilsen er tilbake i Sarpsborg, og han utlignet elegant til 2-2, før stjernens unggutt Lars Gjermundsen fikk gleden av å score kampens vakreste mål, da Fredrikstad-laget gikk opp i en 3-2-ledelse midtveis i kampen. I tredje periode utlignet Sjur Robert Nilsen før Lasse Løkkeberg satte pøkken noe heldig bak Pål Grotnes og sørget for at sarpingene vant årets første møte. Til glede for den blå delen av nesten 1100 betalende tilskuere og selvfølgelig lagets nye svenske trener. Ja, det var litt som ventet. Det var litt svår start, men sen tycker vi börjar spela bättre och bättre och så var det lite stökigt som det betyder.